kan si litt grann om denne båten her. Jan Stjensrud kaptein, Jan Øyvind Hansen maskinsjef. Skien Bil Televerks største VVV-båter. Båten neste generasjon Volkswagen. Den like god på vann som på land, den transporten. Og vi kan si at disse gutta, de har vært i Larvik og får hørt seg gode råd over de som vant i Larvik. Så de godt forberedt. Bilen kostet underkant av tusenlappen å bygge. Vi har stått på, jeg vet ikke hvis jeg spør sjefordømmet, så har det kostet mer i timer og sånt nå. Men de godt forberedt. Det to mann i båten. Men ikke bli overrasket, vi ser blir igjen. Nei, han ikke det, Kasper. Da vi klare. Han har laget bilen, da står vi siden der. Da vil ikke bli våt. Denne det to mann inni. En blir værende i båten. Vi fjerner sikkerhetshjelen. Vi trenger folk til å holde her. Vi starter i kjapt. 3, 2, 1, kjør!